Hey. Må du gjemme deg akkurat bak stolen der. Nå går han opp på scenen. Nå kommer han opp på scenen. Nå går han opp. Nå kommer han opp på scenen. Faen, noe tam rev. Ikke skremmende eller noe, da. Hvor er den nå? Der, ja. Fy faen. Dette er ganske... Natur... Si naturprodukt, da. Ja. Man tar tak i den. Ikke det er mobilen min. Det er mobilen til Madsen. Kan vi se en rev så nærme? Ja, det er ganske sjukt. Aldri gjort det. Nærmere vel? Det er hvor nærmere det er mulig å komme. Bare forsvinne, du. Var det bri? No. Bri, ja det. Pink pus. Pus? Pus. God mat. Ingen som trodde på Eivind. Stakka. Hvertfall sa at den var opp på scenen. Hallo. Even. Er det Even? Ja. Hei. Hva spiser du? Det er ikke en lenger. Og du fikk jo filmen drinker. Fy faen, det var ganske lenge. Ja, det er sånn. Det er enda bedre når vi ser det.